Oke, okay, gue harus sedikit bantu gue dan Mel. Allah. Tenang. Allah. Hai, hai. Men med et hav av nordmenn som må forseres, er det lettere sagt enn gjort å komme seg til karaokebaren. For Svein. Er ikke det, nei? Ha det! Ha det, skal vi gå her? Vet du hva, du er helt utrolig, altså. Kan vi kanskje dra den her? Min datter må få ta et bilde. Ja, det er min datter. Er det det? Hvor er det så godt, da? Så bra at Svein tok meg min, så. Heia Norge. Det er jo fantastisk. Helt utrolig. Ja, det er gøy. Ha det! Hei, hei! Hei, hei! Så hyggelig! Nå, ja, det kan vi ta et bilde. Fantastisk! Ja, det går det. Veldig hyggelig hvis vi kommer oss av gårde. Og når Svein er ferdig, ja, så er han ferdig. Ja, det er gæren du ser. Ja, da, litt rann.